starten vi I gang med Europamesterskapet for treåringer nummer 1. Dan F. Boko og Lasse Brown gjør også nummer 3 Attack Diablo, som på vei til det, lenger ut av I6 Red Rose America, enda lenger ut åtte Tiberius F. Deretter 4 Tanne Bork, I spoen Sky Temple Dust, galopperer 3 Attack Diablo inn på den første svingen, da det nummer 1 Dan F. Boko som I føringen. 8 Tiberius ned I lederyggen, deretter Nisar Benjamin som utenfor seg 6 Red Rose America, nytt under 7 Temple Dust, deretter Nummer 11, Dream With Me. Frem på inneren 12, Viking var benen. Deretter så har vi 10, Rikki Diazol. Og første 5 gikk etter Tiki Marshi. Kjapp åpning, men pigg 1, Dan F. Boko der. Fremme Robin Bakker, 6, Red Rose, Amerika uten ring. I lederyggen nummer 8, Tiberius F. 3, Din Venn I Niser. Benjamin utenfor den 7, Temple Dust. Tredje utvendig sitter nummer 4, Tanneborg, som bak seg har 2... Harmis Fridom bak den, Tirik Diazol, og deretter 11 driver med Devi. Fortsatt fjerde innvendig 12 viking og bene bak den, 5 Gladol 10, deretter 3 attack Diablo. Litt mer dempet nå med en Dan F. Boko der fremme, 8 Tiberius F. I ryggen, 6 Red Rose Amerika uten ringa, utvendig 7 Temple Dust, de første 1000 går etter 14, 8. Rundt igjen av Europamesterskapet for treåringer med nummer 1, Dan F. Boko, der nederlandske først, har utenfor seg 6 Red Rose America. Han utvendig 7 Tamil Estred, utvendig 4 Tannenborg. Bak den så har vi nummer 2 Armins Frido, bak den 11 Tirikki Diazol, og bak den 11 Dream With Me. Lederyggen fortsatt på 8 Tiberius F, som bak seg Nisar Benjamin, som bak seg har nummer 12 Viking var benet bak den 5 Gledal 10. Så på vei frem, nummer, fortsatt nummer 1, Dan F. Boko der frem, fort på vei frem, kommer nummer 4, Tano Bork, gir seg 6, Red Rose America, via spoen kommer 2, Armis Frido, problemer 12, Viking Vabin. Inn på den siste svingen, 4, Tano Bork der frem, 4, Tano Bork, svar en par lengder til 1, Dan F. Boko, godt gående 2, Armis Frido, kommer via spoen opp som 4. 5. kommer også 10, Rikki Diazol, og deretter innvendig 2, 8, Tiberius F. Men der, nummer 4, Tanneborg, så kommer noen lengder foran de andre. 4, Tanneborg, stykket foran 2, Armis Frido, deretter sa vi nummer 1, Dan F. Boko, etter banen kommer 10, Rikki Diazol. 10, Rikki Diazol, avslutter bra, det gjør også 7, Temple Dust, men alt nyttes løst mot Christian Linnart, 4, Tanneborg, som vinner Europamesterskapet foran nummer 7, Temple Dust, opp som tredje, Nisar Benjamin.